I går kveld kom nyheten om missilnedslag i Polen, og selv om situasjonen fortsatt uavklart, så meldingen ut fra NATO akkurat nå at det ser ut til foreløpig I alle fall at analysen at dette ikke var en villet handling. Uansett understreker dette alvoret I den sikkerhetspolitiske situasjonen vi nå har med krig I Europa. Og fredag ettermiddag la regjeringen fram mandatet for det nye fagmilitære rådet forsvarssjefen skal levere til våren. Der jo selvfølgelig bakteppet også den klart forverret sikkerhetspolitiske situasjonen. Vi har for første gang på svært mange år en hevet beredskap I Norge. Og ikke minst så det jo en situasjon vi antar kommer til å vedvare. Regjeringen tar I mandatet utgangspunkt I 3 ulike utviklingsbaner for forsvarssektoren. I en av disse utviklingsbanene, den som står omtalt først av de 3, så ønsker regjeringen å få utredet, sitat, en utviklingsretning med et bevilgningsnivå lavere enn forutsatt I vedtatt langtidsplan. Og det en relativt tydelig beskjed, og den går også helt på tvers av det som har vært beskjeden til forsvarssjefen I de 2 siste mandatene for å lage en ny langtidsplan. Da har forutsetningen vært økte bevilgningsnivåer. Og hvorfor går regjeringen I gang med å utrede kutt I forsvarsbudsjettet og et lavere ambisjonsnivå for Forsvaret? Denne regjeringen har jo vist at vi har et høyt ambisjonsnivå for Forsvaret. Vi la fram en vurdering på vårparten I en stortingsmelding som sa hvor vi med den forsvarsplanen som statsråd Eriksen Søreide hadde ansvaret for, både som forsvars- og utenriksminister. Vi ligger på etterskudd I forhold til den. Så har denne regjeringen altså bevilget 3 milliarder kroner ekstra til Forsvaret midt I året, til å kunne seile mer, fly mer, overvåke mer, styrke beredskapen. Og vi har også hatt økning I det budsjettet vi har lagt fram nå. Så skal vi se fremover, Og det blir jo en viktig oppgave for det norske demokratiet å gjøre kloke valg I en tid hvor vi har den sikkerhetspolitiske situasjonen, som representanten sier, samtidig som vi har store teknologiske utviklinger innenfor forsvarssektoren. Hvordan ivaretar vi forsvaret vårt på en god måte I en ny tid? Da skal vi ha et godt grunnlag å vurdere på. Vi kan gå tilbake og se om var det klokt de nivåene som man hadde I den forrige langtidsplanen, som man utfordret forsvarssjefen til å legge frem forslag for. Var det den riktige innretningen for å få frem de gode vurderingene? Jeg tror det veldig litt sannsynlig. Jeg kan nesten utelukke at vi kommer til å velge et scenario for Forsvaret under der vi I dag. Men vi må ha bilde av konsekvensen av hvordan vi bruker pengene. Hvor kommer den nye satsingen? Får vi ekstra ressurser? Hvor bør de settes inn? Og da de 3 løpene vi har lagt I det mandatet, det kommer til å gi et godt grunnlag for forsvarssjefen til å vurdere hva har han I dag, hva på en måte nedsiden av det, hva vil være omtrent videreføring der vi og hvis han kan legge på. Det tror jeg kommer til å gi regjeringen et godt utgangspunkt, selvfølgelig sammen også med kommisjonen, forsvarskommisjonen, totalberedskapskommisjonen, og for øvrig den, jeg oppfatter, gode faglige diskusjonen vi har I norsk politikk om hvilket forsvar vi trenger. Søreide? Det ingen som uenig I analysen av at det viktig å tenke både klokt og riktig om innretning av forsvaret fremover. Det også hele hensikten med både forsvarssjefens fagmilitære råd, det hensikten med de andre rådene og innstillingene som skal komme. Og analysen om at man skal ha et godt grunnlag selvfølgelig helt riktig. Men det statsministeren nettopp sa kanskje det dårligste argumentet jeg noensinne har hørt for å legge fram et mandat til forsvarssjefen om å be forsvarssjefen se på et kutt I forsvarsbevilgningene. Altså, det jo helt meningsløst å bruke ressurser på det hvis det uansett aldri skal gjennomføres. Poenget må jo være at regjeringen sender et signal I det mandatet forsvarssjefen har fått, nemlig at han også skal se på et lavere bevilgningsnivå enn inneværende langtidsplan. Hva egentlig hensikten med det? Hvis det ikke skal gjennomføres? Det for å gi regjeringen, offentligheten, et godt begrep om hva Forsvaret står overfor av utfordringer. Hvor det vi bruker ressursene våre? Vi har jo ganske mange eksempler på at vi har gjort store satsinger I Forsvaret som vi så har gått bort fra etter ganske kort tid. Så kan man diskutere hvor vellykket var de investeringene. Vi har Riksrevisjonen som mener at vi har et IKT-system I Forsvaret utviklet over tid som for dårlig. Altså det flere slike forhold som vi ønsker å få utfordret til å se med tilgjengelige ressurser på 3 ulike nivåer. Hvordan vil forsvarssjefen se det bildet løst?
Så blir det også en utredning som kommer til å måtte se på noen ganske nye forutsetninger for det norske forsvaret, blant annet svensk og finsk NATO-medlemskap. Hvordan skal vi planlegge ressursene ut for det? Kan det bety at vi skal bruke ressursene på ganske andre måter? Jeg tror forsvarssjefen får en stor og krevende og spennende jobb i å tegne det bildet i sitt fagmilitære råd i en tid hvor det så store endringer, og vi tror vi har gitt han et godt mandat for å gjøre den jobben. Et mandat som vi har selvfølgelig også diskutert med forsvarssjefen før det ble lagt fram. Søreide. Jeg tror forsvarssjefen klarer å legge fram en god forståelse og har et godt begrep om hva tilstanden i Forsvaret uten å måtte legge fram en spareplan og en kuttplan. Men det som er grunnen til at jeg er bekymret for dette her, er at det følger egentlig et ganske tydelig mønster fra sist Arbeiderpartiet og Senterpartiet satt i regjering. I Gul bok på side 55 står det en veldig opplysende tabell som viser at i de årene som gikk fra 2005 til 2013, da Støre satt i regjering, så hadde Forsvaret en gjennomsnittlig årlig budsjettnedgang, realnedgang, på 0,2%. I våre 8 år i regjering var det en gjennomsnittlig årlig real vekst på 3,7%. Og prognosen som Finansdepartementet legger inn for forholdet mellom 2022 og 2023 er en realnedgang på 0,2%. Så det er jo all grunn til å være urolig når mandatet inneholder et krav om at forsvarssjefen skal se på reduserte og kutta budsjetter. For dette har jo Arbeiderpartiet i regjering gjort før. Statsminister Støre. Den planen som følges nå, hadde noen innsparingskrav som ble lagt fram av daværende forsvarsminister og vedtatt av det flertallet som var, som Forsvaret ligger langt etter å nå. Helt urealistiske mål. Det er alvorlig at man styrer Forsvaret med lagt inn tall som egentlig ikke lar seg nå. Dit vil ikke vi. Og så vil jeg bare si at vi har økt bevilgningene med 3 milliarder i år. Vi øker dem inn til neste år. Vi er fullt klar over hvilken oppgave vi har. Vi skal passe på nå å tro at det er hver krone som avgjør hvordan vi får sikkerheten. Det er måten vi bruker kronene på, måten vi investerer dem på, måten vi jobber med våre allierte, ikke minst med våre nye nordiske allierte, og utvikler Forsvaret som er tilpasset den sikkerhetspolitiske situasjonen. Søreide. Men jeg er helt enig i at det er måten vi bruker kronene på som er det avgjørende. Men jeg er litt overrasket over at statsministeren kan hisse seg så voldsomt opp over et effektiviseringskrav. I mandatet til forsvarssjefen som ble levert på fredag, så står det at som en del av det fagmilitære rådet bes forsvarssjefen peke på tiltak for å realisere allerede vedtatte effektiviseringsplaner, samt områder med ytterligere potensiale for effektivisering utover vedtatte planer. Så dette er jo en plan for ytterligere effektivisering utover det som ligger i planene. Så det er jo ingen grunn til å ta sånn på vei for at det også i forsvarssektoren kreves effektivisering. Jeg tar ikke på vei for det. Jeg mener at det daværende forsvarsminister la fram var i utgangspunktet urealistisk, og det påpekes nå at de når ikke. Det er klart at vi stiller spørsmål til forsvarssjefen. Det ligger inne i hans planverk å realisere effektiviseringer som ikke er gjort. At vi vil ha en vurdering av hvordan det kan gjøres, og så må jo Forsvaret hele tiden, som alle etater, det er i hvert fall Arbeiderpartiets syn, kanskje ikke Høyres, alle etater må se på om de kan effektivisere, bruke ressursene bedre. Men det må gjøres på en realistisk måte som ikke går ut over Forsvarets kampkraft. Det vi konstaterer er at den forsvarsplanen som statsråden den gangen sto bak, og som vi overtok og styrer etter, ut i 2022 kunne vi konstatere at man ligger langt etter på langt rekke områder. Det er virkelig ikke vårt ansvar, det er den forrige regjeringens ansvar, og vi skal gjøre det vi kan for å rette opp i det.